Hei på deg, og velkommen til modul 7, Interaktiv tavle. Og I denne modulen så skal vi jobbe med to spennende programvarer som hver og en har potensial til å snu lærehverdagen din i klasserommet helt på hodet. Stikkordet for begge programvarene er elevaktiv læring. Vi er ute etter å komme til en undervisningsmetode der elevene er medvirkende i egen læringsprosess, og ikke bare passive tilhørere av formidlingsbasert undervisning. Begge disse to programvarene som vi skal jobbe med har dette potensialet. Den første vi skal jobbe med, det er en programvare som heter Smart Notebook. Det er en programvare som er knyttet til interaktive tavler eller digitale tavler. Vanligvis så I dessverre altfor mange klasserom i Norge så blir den digitale tavla bare et veldig dyrt lerret. Men for å kunne gjøre spennende ting så kan man ta i bruk en programvare som Smart Notebook. Her er det sånn at I den første oppgaven så skal du lage et interaktivt læremiddel innenfor et fritt valgt fagtema tilpasset et bestemt klassetrinn. Det ferdige undervisningsopplegget ditt, som du skal lage og som skal være interaktivt. Dvs. Si at eleven skal kunne jobbe med det uten å få veiledning av lærer, og automatisk få avslørt de riktige svarene. Dette ferdige undervisningsopplegget, med beskrivelse av hva du skal gjøre, skal publiseres på smartskole.no. Og linken til dette undervisningsopplegget skal leveres i LMS. Det andre spennende programmet det har en veldig ambisiøs tittel, nemlig Explain Everything. En veldig spennende program som både lærere og elever kan bruke til å forklare et budskap til andre med en relativt lav brukerterskel for å komme i gang. Og sluttproduktet det blir en video. Explain everything. Der kan du lage små animasjoner, sette inn bilder, legge på kommentarstemme og gjøre masse andre spennende ting i forhold til å skulle forklare noe. Her skal det ferdige produktet publiseres i en eller annen skytjeneste, og link til videofilen skal leveres i LMS. Begge disse to programmene de koster penger, men som student på IKT på lærerutdanninga på Høgskolen Høstfold, så vil du få en skolelisens. Hvis du ikke allerede har fått dette lisens, denne lisensen på denne programvaren gjennom installasjonen av pedagogisk programvarepakke, så går du inn på pedagogisk programvarepakke i Canvas og vil få de lisensnøklene som du trenger. Lykke til med disse to spennende verktøyene.